Da har jeg sneket meg unna for litt kveldsfiske. Det har endelig begynt å regne litt igjen etter ukesvis med tørke og varmt vær. Det har blitt litt kjøligere. Så er det på tide å prøve fiskelykken igjen nå som vi er inne i august måned. Får vi se om harren biter i dag. Høyt gress. Dette her er en av de beste harkulpene jeg vet om. Og her er det jo tilsynelatende helt dødt, altså. Vi får prøve litt å se. Sånn. Nå har jeg fått to har. Egentlig tre, en falt av. Denne plassen her, de har vært små. Jeg lurer faktisk på om den ene harren. Så ja, det var den samme jeg fikk to ganger. Klinkhammer, den funket. Det var sånn vårflue, shrinking caddies. Fungerte ikke i det hele tatt, ikke noen respons. Palmer mygg, bang, med en gang.